Det mange barn å bli kjent med på en gang, og nivået på elevene ulikt. Matematikk tall. Det regnestykker og pluss og minusstykker og del- og gangstykker. Former og sånn. En av lærerens store oppgaver å gjøre undervisningen både forståelig og utfordrende, uavhengig av hva eleven allerede kan. Matte overalt innfører raskt addisjon og subtraksjon, og fokuserer på den matematiske samtalen. Ja, hvor mange år hun? To. Den ene 4, den andre 1. Både i 10-rutenettet og i 100-nettet bruker vi tellebrikker flittig. Bruk av konkreter inspirerer og bidrar til en raskere progresjon. Matte overalt legger også vekt på problemløsning, åpne oppgaver og annerledes graveringsoppgaver. Verket virkelighetsnært og meget variert. Det differensierer mye og har mange oppgaver, slik at alle elevene, også de flinke, får sine utfordringer. Selv om barna ulike, så har de alltid noe felles, nemlig virkeligheten. Alle barna kan kjenne igjen den matematikken de har rundt seg i hverdagen. Med virkeligheten som utgangspunkt, lærer barna matematiske begreper, som over, under, foran og bak. Jeg er høyt oppe! Det er lavt. Nå er jeg over. Matematikken overalt rundt oss.